Ingvild, som vi så, Hjortnes Larsen i bane nummer 5. Så var det da Helene Rønningen, som vi har vært inne på, i bane nummer 6. Og ytterst ved gjerdet har vi Mimi Kamanda fra Bull. Klar til start. Første forsøkskitt. Kom i gang på første forsøk. Sin vane tro Helene Rønningen ytterst ved gjerdet her er veldig raskt ute. Det er også Tara Marie Norum som sprinter inn til en ganske så klar seier i det første hitet. Spennende jente på langsprinten, Tara Marie Norum. Og her ser vi også at på kortsprinten så er hun ganske så suveren. Overraskende stor seiersmargin, vil jeg si. Vi ser Helene Rønningen der ute, og vi ser også at Stine Tom sliter med det tempo som Tara setter opp her. Glimrende gjennomfør. Da får vi opp forsøkskit nummer 2 på skjermen. Alvilde Grønneberg fra Norge og Tjalve i bane nummer 2. Tale Kristine Fanne fra Tjalve i bane 3. Monika Bensrud fra BFG Bergen i bane 4. Vi har da Astrid Mangen Skjederkvist fra Vidar i bane 5. Renate Grimstad fra Dimna og Norge i bane 6. Og det drøyer litt med starten, ser det ut for, og vi er veldig spente fremdeles her oppe i boksen på tiden fra det første hitet. Har ikke fått det opp dessverre foreløpig. Grimstad i bane 6 og Marit Årvåg Storaker i bane nummer 7. Renate Grimstad i bildet. Jenta fra Dimna. Dimna der sprintmiljø er stort og godt, og for øvrig annet friidrettsmiljø også. Vi følger med da, startkanonen i bane 5. Det ser ut som det går bra. Astrid Sederkvist er kjapt ute for å følge av Renate Grimstad, og ikke minst Tale Fanne også inne ved rellen der, og Alvilde Grønneberg på samme måte. Men Sederkvist er vel det vesle nødvendige foran som gjør at hun da går direkte til finalen. Alvilde Grønneberg gjennomførte et veldig fint løp fra sin innerste bane 2. Da har vi fått opp det tredje og siste forsøkskittet da for kvinner 100 meter. Charlotte Grasmo fra Ullensaker Kisa i bane 2. Bettina Janine Nilsen fra Tjalve i bane 3. Line Kloster, spennende start. 400 meter jenta vår med 11,89 på 100 samperst i bane 4. Mann Sofie Hol Andersen fra Tjalve i bane 5. Og Ida Bakke Hansen, også spennende hekkeløperske, nå fra Sandnes idrettslag. Opprinnelig ifra Runar i Vestfold. Mann Sofie Hol i bildet, bane nummer 5. 100 meter kvinner. Forgrunnsfigur og forhåndsfavoritt her i bane nummer 4, Line Kloster. Her inne i sitt 24. år nå, Line. Har jo vist gode ting på langsprint, nå i særdeleshet 400 meter. Hun har jo også
Naturligtvis bra läggspeed också på kortsprinten. Det är en förutsättning för att kunna springa fort på 400. Vi är klara till start. Jag går också på första försöka. Ett tätt och fint fält. Vi ser att Mansfie Hol följer bra på Line Kloster framöver här. Och längst ut kommer Ida Bakke Hansen också gått på mot slutten. Men Kloster bergar den andres finaleplatsen för sportsgruppen Vidar. Följer då sin lagvänin Astrid Mangen Sederqvist i finalen på 100. Flott löp av Ida Bakke Hansen också ute i banan på 6. Vi såg att Mansfie Hol hon hade en väldigt bra start och följde Line Kloster ganska så länge, men mot slut så är det löpstyrken till Kloster och Bakke Hansen som bringar dit. Där får vi tiden. Då är vi i det första försöket. 11:84 blev det då på Tara Marie Norø. Och så är vi då naturligtvis lika intresserade i vinden. Om det tegner vid sidan och det betyder att det är icke godkänt vind, det må vi bara få brakt på det rene. Vi har någon vindnotering och det har inte jag fått förlöpig. Astrid Mangen Sederqvist 12:01 föran Grönneberg som vi såg 12:12 och Renate Grimstad på tredje med 12:21. Allerede i det første forsøksheatet for menn på 100 meter så skal vi ha ut en av fjorårets forgrunnsfigurer i norsk friidrett, nemlig Øyvind Strømmen Kjerpeseth. Kommer til start her i bane nummer 6 ser vi. I et flott og tøft felt. Øyvind han har jo 10.43 flott tid fra fjorårssesongen. Og Vittmussen som er i bane nummer 4. Martin Forbergskog fra OL men i 5, Øyvind da, Strømmen Kjerpeseth i 6, Nikolaj Jallo fra Kjalve i 7, og så Bartek Sakowski fra Vidar. Her har vi Jallo i bildet. Spenstig og sterk sprinter Jallo. Spennende å se nå hvor lenge han da leder, for jeg tror kanskje han kommer til å være først ut av blokken i dette feltet. Og så pleier da Øyvind Strømmen Kjerpeseth å ha sin forsøk mot slutten av løpet. Øyvind skal da ut på 400 meter flatt om 2 dager i Tønsberg. Spennende start også det, men først og fremst nå 100 meter forsøk. Om man går på første forsøk, Jallov ute som et lyn, og vi ser han har en meter på Øyvind allerede. Jallov veldig pigg nedover her, og ser ut som han skal ta dette her ganske så greit. Ledelse fra start til mål på Nikolaj Jallov. Har hevet seg fint treningsmessig i vinter, Nico, og konstaterer her for all verden at treningen har gitt resultat. Får øyeblikkelig en meter halvann på de øvrige der. Det gjorde Forbergskog og Øyvind Strømmen Kjerpeseth som følger bak der. Og så var det kanskje Peter Efe Rasmussen som fire hit skal vi ha. Her får vi også resultatet fra det siste kvinnehitet på 100. Og vi ser 12:05 på Line Kloster. Ida Bakke Hansen 12:13. Mansfie Hol 12:54. Ser sånn stort sett på ved lengdegropa som vi ser. Vi har en lengdekonkurranse med 3 spreke jenter i sving. Det Ida Hansen fra Göta Karlstad. Og så det Phyllis Boateng fra Bull og Ingvild Tvare. Det de 3 som hopper lengde. I øyeblikket så det Ida som klar. Egentlig bare for vinteren. Har du tida bare? 12:05. Vi skal også ha spydkast for kvinner. Her det i gang med
prøvekasting ser vi nede på indre bane. Sjumann klar. Forsøk nummer to. Der var det litt rykking, men vi kom av gårde. Vi ser lov i den gule drakten midt I bildet. Det han og Sondre Nystrøm som fremst. Og Sondre han springer ganske så lett inn og tar seg igjen I hitet. Så ble det vel andreplass da til Kjartan Løvold og muligens en tredje til Sondre Nyvolid. Helt innerst ved reilen I banen nummer en. Fin start ser vi på særlig Sondre og Kjartan. Så kommer det nok en Sondre helt innest ved reil. Det er mulig at han også slått av Diomandé ute I banen nummer 7. Sondre Nystrøm da vinner og skal til A-finalen. De øvrige kjemper da om fire plasser I A-finalen og ytterligere åtte plasser I B-finalen. Her får vi en repetisjon av det første hitet. Det Jallov som springer tøft der ute I bane 7 ser vi å få følge da av Øyvind Strømmen Kjerpeset I det hitet. Og så var det vel, som vi ser igjen, Peter som ble nummer tre. 10.68, 10.77, 10.78, 10.86 på Santiago Forbergskog, men nøyde som 10.90, og Sarkovski og Deli, de bikka over 11. Jakobsen har fått bane nummer 1. Odin Hallqvist fra Kjalberg I 2. Maurits Kåshagen I 3. Mikael Rosenberg fra Lillehammer I 4. Tormod Jortnes Larsen I 5. Så Gese Kasjafali I bane nummer 6. Og Hallgeir Martinsen, den nye sprinter som Han sier begynte litt som motionist, men har hengt seg på I treningsgruppa rundt Øyvind Strømmen Kjerpeset og blitt sprinter da. Den tidligere fotballspilleren Hallgeir Martinsen. Tormod Hjortnes Larsen klar. Her ser vi Martinsen I den røde drakta ute ved gjerdet. Tyrving idrettslag står det på den. Da det blåst klart, og vi skal I blokken med hit nummer 3.
Också fint att gå det här vid Kåshagen, ser vi inne i banan där, men det är då Rosenberg som leder föran Jortnes Larsen, men den flotte finishen till Tormod tar han fram till hitseger. Tormod Jortnes Larsen från Lillehammer klar för A-finale. Rosenberg var kjapt utifrån blockene och leder löpet i det längste, men han blev då spist helt på slutet. Ser väldigt fin start på Mikael Rosenberg här. Bra frekvens på Rosenberg, men så får da Jortnes Larsen fart på beina sine och tar seieren, och så tror jeg muligens. Da får vi ett opptak av det andre hitet, der Odin Rose ble diskvalifisert. Får vi sette i langsom kino. Sondre Nystrøm inn som vinner i det hitet, og da skal vi sikkert få resultatet. Den får vi där 10.84 på Nyström, 10.96 på Nivå, på Lövål, unnskyld. Diomandé får 10.98 på tredje, Sondre Nivå Lida, 100 deler bak, 10.99. Det är de som är under 11 blank. Vi ska då pröva att summera upp ett kvart för att finna då en som då har grejt sig till A-finalen. Vi är klar med det sista forsøkskytet. Det är spännande gutter i gang här. Fra Florø i bane nummer 1. Da har tatt kretsrekordet på sprintøvelser i Florø. 60 meter snakker vi om indørs. Jostein Joshua Fossøy i bane nummer 2. Østmann Turei i Frabull. I bane 3. Even Mindset. I bane nummer 4. Carl Emil Kåshagen. Kristoffer Buhagen är i 5, Håkon Marken i 6, Christian Berger i 7 och Mattias Narum från Tönsberg ytterst i banan nummer 8. Många spännande sprintnamn här. Håkon Marken, framåtstormande kan från Lillehammer. Fyller 21 år i år, Håkon. Av Jostein, han är ju en startkatapult av dimensioner, Jostein Joshua Fossøy från samma klubb som Øyvind Strømmen Kjerpeset. Det ska stå tidlig upp dig som ska följa han de första 10 metrarna. Carl Emil Kåshagen från Moelven. Tre spreke sprintbrødre därifrån som gör sina saker bra, kanske bedre på langsprinten enn på kortsprinten. Men det er jo en som aspirerer til i alle fall et finaleløp, være seg A eller B. Even Mindset også, veldig teknisk flink ut fra blokken Even, og han er jo en som aspirerer til junior-VM-plass i år. Her er vi i gang, og vi ser Jostein innerst i bane nummer 1. Han er skylvass på den første meteren, og Jostein får, så jeg tror faktisk talt han nesten holder til mål. Må vel strekke våpen for Kristoffer Buhagen akkurat på streken. Kristoffer ifra Trondheim Fredre tar hit seg igjen foran Jostein. Ser det repetition här, väldigt fin springning av Kristoffer Buhagen där ute. Jostein Fossøy in över listan, kommer lite ut av position mot slutet där, och så ser vi att Torei stup in till tredje plats. Da får vi repetition av det tredje hitet. Da er vi spent på tidene der, og vi husker at Tormod Jortnes Larsen, han går inn og tar til slutt en ganske så klar seier. Fin finish fra Jortnes Larsen, og vi er spent på tiden. Den kommer her 10.87. Rosenberg på 10.96. Och Kasia Fali, han får 10.98 på tredje plats.
Det var de tre som pratet seg unn. Så får vi også en repetisjon av det fjerde forsøksytet for menn. Da skal vi vel øyeblikken i Kåre Kristoffer Buhagen som A-finalist. Vi ser at Jostein Fosse prøver å stritte imot der inne i bane 1, men Buhagen for sterk. 10-73 blir vinnertida. 10-8.